Kjære partivenner, Jonas pekte på i sin flotte innledning betydningen av fast arbeid. Jeg vil også snakke om betydningen av at alle har fast arbeid, men har lyst til å legge til litt om hvordan det organiseres, og ikke minst hvordan arbeidet inngår i en helhet. Våre politiske motstandere har vært kreative i å finne løsninger innenfor en markedsøkonomisk ramme. Men jeg spør meg stadig, har vi vært flinke nok til å finne kreative, effektiviserende fellesskapsløsninger? Skal vi få det til, så må vi finne ut av hvordan mennesker best jobber i sammen. Er det hierarkiske organisasjoner med mer eller mindre kvalifiserte ledere, eller i flate, desentraliserte strukturer? Har debatten om bedriftsdemokrati gått ut på dato? Vi må ta den norske modellen på alvor, ikke slik som Erna og Siv prater om det når det passer for anledningen. Den norske modellen er genial, men den er også krevende. I bunnen ligger det en stor tillit til folk flest, ansvar og til fellesskapsløsninger. Vi har store utfordringer foran oss, og ikke minst innenfor arbeidslivet med store teknologiske og markedsmessige utfordringer. I organiseringen av velferdsproduksjonen, klimaendringene, koblingen mellom utdanning og samfunnsutviklingen, og ikke minst en krevende demografisk utvikling. Og dette er nasjonale utfordringer. Bringer vi inn det internasjonale perspektivet, så blir det betydelig mer komplisert. Stadig mer makt til kapitalinteressene nasjonalt og internasjonalt skaper store ubalanser. Noen blir rikere, og mange blir fattigere. Og demokratiene utfordres. Når vi som nasjon deltar i markedsliberaliserende organisasjoner som EU og EØS, så må vi være villige til å innrømme at det går utover noen. Og det blir en viktig oppgave for oss å bøte på de ulempene. Vi er ingen stormakt. Det beste vi som en liten nasjon kan gjøre, er å bruke våre ressurser til stadig å vise andre land fordelene ved den norske modellen. Derfor er vårt ansvar i dag å skape et program hvor vi ser helheten i utviklingen på en måte som folk kjenner seg igjen i, og hvor våre fellesskapsløsninger skaper trygghet og tro på en god framtid. Vi må bygge på bred deltakelse i arbeidet med å finne de beste løsningene. Her må fagbevegelsen spille en viktig rolle. Svært mange mennesker er i dag opptatt av skolen, og skolen er grunnlaget for arbeid, og arbeid er grunnlag for velstand. Jeg er glad for Støres engasjement for fagopplæringen. De er ute. Her ligger et stort potensial for ikke minst for en bedre organisering av arbeidet. Takk skal du ha, Jan Christian. Da er det Kai Steffen Østlund.